Albert og Victor forter seg til skolen, og på langt hold ser de signalet i vinduet. Lampen lyser! Ja, nå lyser den! Så koselig å få besøk. Stig på, gutter. Tusen takk. Ja, i dag kan dere tro jeg har hatt det kjedelig. Jeg har bare vært og handlet og lest aviser hele dagen. Men nå skal vi ha det moro. Oh, ja! Ja! Hokus pokus kirikanabel. Trollmann tøyser og tar dem inn i stua. De får sitte i finsofaen. Abrakadabra, simsalabim. Og vips, så kommer det karameller. Oi! Albert og Victor får tre hver. Men hunden da? Hunden? Hunden, ja. Nå skal vi se. Hokus pokus, fylle, jokus. Vær så god, hold frem hendene. Ja. Sånn, ja. Sim, sala, bim! En pakke? Ja. Vær så god og åpne. Albert skjønner ikke helt, for det er en ganske liten pakke, og hunden kan vel ikke være inne der. Fort deg da, pakk den opp. Albert tar av papiret, åpner lokket og kikker ned i esken. Victor stikker hodet nysgjerrig frem og vil se han også. Åh, så søt. Ta den frem, så vi kan få se den. Albert tar opp presangen. Det er en myk hund med tøypels og med en nøkkel, så det går an å trekke den opp. Albert ser og ser. Det er bare en lekehund, jo. Det er ingen ekte valp. Er den ikke morsom? Du kan trekke den opp med denne nøkkelen. Ja, her kommer jeg. Med saft og kaker. Nei takk, jeg tror jeg må gå, ja. Skal du gå alt nå? Nei, kom nå da, så spiser vi kaker. Nei, jeg må hjem. Men hva er det for noe med deg da? Er du ikke riktig frisk? Jo. Likte du ikke hunden? Jo, men jeg må hjem, jeg må gå, og så er den jo ikke levende. Hva er det du mener? Den er ikke levende. Albert bare løper ut. Han vinker ikke engang. Han vil bort. Bort. Trollmannen er også lei seg. Han går frem og tilbake i stua og er stille og bekymret. Frem og tilbake. Vi må få Albert glad igjen. Ja. Ja, det må vi. Men en levende hund. Hvordan skal jeg greie det? Pappa blir glad når Albert kommer hjem. Så tidlig du kom hjem da, Albert. Så fint. Men Albert sparker av seg skoene og løper rett inn på rommet sitt. Skal du ikke til trollmannen i dag da? Det finnes ikke noen trollmann. Freser Albert og smeller igjen døra. Nei, nå finnes det ikke noen trollmann lenger. Albert sitter foran vinduet. Kanskje gråter han? Det er så trist at trollmannen ikke er noen trollmann. At ekte trylling ikke kan finnes. Ikke på ordentlig. Ikke noe fint og spennende. Alle er bare vanlige mennesker. Bare sånne vanlige som pappa og farmor og meg. Pappa begynner å lure når Albert er for seg selv inne på rommet hele tiden. Og ved middagsbordet spør han: Hvordan går det med trollmannen da, Albert? Det finnes ingen trollmann! Nå kjenner Albert at han må gråte. Og pappa vil trøste. Men det er ikke så lett å trøste en som nettopp har mistet alle trollmenn og tryllekunster. Bare har vanlige mennesker igjen. Og som ikke har fått noen hund heller. Albert er lei seg hele dagen. Og når kvelden kommer, greier han ikke å sovne. Ved sengen står den store skuffen tom. Den tomme soveplassen til hunden. Det er sørgelig, alt sammen. Og i morgen når jeg våkner, finnes det ikke noen trollmann å gå til etter skolen. Det kjennes så tomt. Ingen trollmann. Ingen trollmann å gå til lenger. Albert snur seg i sengen. Det er så trist, han greier ikke å sovne. Han hører TV-en i stua, og han hører pappa holde på ute på kjøkkenet. Så går pappa ut med søppel, og nå er han tilbake igjen. Og telefonen ringer. Og Albert gjesper. Langt borte hører han pappa snakke i telefonen. Jaså. For gammel.
Du orker ikke mer, nei. Ja, ja, det kanskje på tide nå. Så lenge han snakker. Det nok farmor som ringer. Da går døren opp. Det pappa. Opp med deg nå, Albert. Det telefon til deg. Det trollmannen. Telefon til meg? Ja, fort deg nå. Dette rene tryllekunsten, forstår du. Hvorfor ringer trollmannen hit da? Bare ta røret du, Albert. Albert hopper ut av senga og skynder seg bort til telefonen. Hallo? Hallo, Albert. Så fint at du våken enda. Nå skal du høre, jeg har tenkt på den tryllekunsten i dag. Mm. Ja, det var jo bare en lekehund. Ja. Ja, det var en dårlig tryllekunst. Det var dumt gjort av meg, så nå lurer jeg på, kanskje det bedre med Singo. Singo? Ja, jeg tenkte at du kanskje ville overta Singo. At han blir din. Hva? Ja, jeg begynner å bli for gammel til å ha hund, og du er jo så flink til å passe Singo, og han trenger nok en som deg. En raske unge ben. Pappaen din sier at du gjerne kan få ha Singo på prøve. Ja, det er jo ingen valp, men likevel, det er en ekte levende hund som hører på deg og som liker deg. Ja, hva synes du, Albert? Vil du hjelpe meg med å ta deg om? For Singo bo hos meg og bli min? Ja, visst. Ja, vi kan vel prøve. Hvis du tror du kan greie å stelle og passe ham like bra som du har greid hos meg. Ja, det vet jeg at jeg kan. Takk, snille, snille trollmann. Ikke si trollmann mer. Si heller Gustav. Gustav? Da ses vi i morgen. Du kan komme rett etter skolen og hente Singo. Er det helt sant? Helt sant. Jeg skal ta fram halsbåndet og børsten og hundematen, og så er han klar til å hentes. Denne kvelden sitter Albert og pappa lenge oppe. Det er så mye å snakke om når man skal få hund. Singo får ikke sove i sengen din, Albert. Han må sove i hundesengen. Ja, så klart. Det gjorde han hos trollmannen også. Trollmannen, ja. Det var fint at jeg fikk bli litt kjent med ham sånn på telefonen. Ja, nå kjenner du nesten trollmannen vår du også. Som du ikke trodde på, pappa. Ja. Selv om han bare heter Gustav og ikke er noen trollmann i det hele tatt. Jo, men det er han vel? Nei, ikke på ordentlig. Jo, det kaller jeg en ekte trollmann, Albert. En som gjør så alt blir bra uten triks og knep. Ja, for det ble jo akkurat sånn som jeg ønsket meg. Likevel, jeg får hun. Trollmannen klarte det.